Kan dere legge fra dere de nettbrettene nå? Ok. Ok. Så bra! Det må huske på at det utrolig mange kjekke ting man kan gjøre uten å sitte med nesa i nettbrettene hele dagen, vet du. Man kan for eksempel... Jeg gir opp. Ok. Jeg går og legger meg. Og gråter meg i søvn. Ok. I fosterstilling. Hei, pappa, hva fosterstilling? Jeg gir opp. Ok. Ok, det går ikke. Prøv på nytt. Kan dere legge fra dere de nettbrettene nå? Nei. Men du må ikke svare, dere må være stille nå. Nesa i nettbrettet hele dagen, vet du. Jeg gir opp. Ok. Dere skal ikke si noen ting. Ingenting skal dere si nå, ok? Du må bare la meg gjøre de sendene ferdig, sånn.